Fordi jeg er gravid. Ja. Er det alt du har å si? Jeg bare Jeg trodde alltid det skulle bli deg. Som skulle bli gravid først. Jeg er 14. Hvorfor tror du det? Du bare ser ut som en sånn en. Ser ut som en sånn en. En sånn som blir gravid først. Ingen kan jo se ut som det. Du gjør det. Du er sinnssyk. Du har mammaenergi. Mammaenergi. Ja, eller vil bli mammaenergi. Det er noen nyanser der. Hvem er hun gravid med? Torstein. Torstein. Men var ikke dere to Jo. Så det betyr at Hun slo meg på målstreken. Den jævla fitta!